Vær så god. Jeg heter Kristian, jeg kommer fra Unge Høyre. Jeg kommer hit for å få litt bedre sånn for mer klarhet i hva kristendemokratiets ideologi er. Jeg ble ikke så veldig mye klokere ennå. Man snakker om dette spørsmålet går særlig til de som representerer Kristelig Folkeparti her i dag, men andre kan jo muligens også svare. Men man snakker om altså at man ligger på en måte i kjernen mellom både individ og samfunn. Hvis man holder på en måte NKP og DLF utenom, så gjør jo alle partier i Norge egentlig det. Så på en måte snakker man om altså at man er mot dødsstraff, mot aktiv dødshjelp, på en måte at det er noe som representerer kristendemokratiet særegent. Det er jo også noe som egentlig samtlige norske partier, men kanskje utenfor FrP, er mot. Og når man også da snakker om altså, at man har utgangspunkt i enkeltmenneskollektiv, og at for mennesker som et fellesskapssøkende vesen, så kunne man jo egentlig også da sitert rett ut av tradisjonelle konservative ideologer. Så jeg lurer på, hva er det denne tredje veien da, som er særegent? For foreløpig så høres det egentlig litt ut som sånn, litt her og litt der. Ja, det var vel kanskje et spørsmål som først og fremst ser til deg, Knut, men også til dere andre. Ja, altså, det er jo litt av utfordringen for den kristendemokratiske ideologi, at vi, som jeg begynte å si, at Bernt Hagfeldt, når han har gått gjennom ideologene, så har ikke han tatt for seg den kristendemokratiske ideologi. Jeg mener at den kristendemokratiske ideologi er en egen ideologi, som er en egen vei i politikken. Og når jeg peker på en måte på de delene det bygger på, så er det da menneskeverd, det nestekjærlighet og det forvalteransvar. Ta da det siste forvalteransvar. Det er mange som har pekt på nå at KrF har vært i etterkant av en del politisk område. På noen ting er det helt riktig. På forvalteransvar så har vi i Norge vært absolutt helt i front. Hvem var den første politikeren som virkelig dro opp bærekraftselement i norsk politikk? Det var langtidsprogrammet til Lars Korvald. Da han dro opp det perspektivet, så vet jeg selv fra embetsverket i Finansdepartementet at de lo av han. Fordi de mente det skulle ikke et langtidsprogram ta for seg i 1971, 72, 73. Han dro opp det elementet og måtte vise at vi har vært i forkant av det. Så det er klart at når vi drar opp vår ideologi, så kan vi også selvfølgelig si at ja, det er en del av ideologien vår som minner om altså, på venstresidas ideologi eller høyresidas ideologi, sånn som du gjør. Selvfølgelig. Det er alltid slektskap mellom ideologien på ulike deler. Men mitt poeng er at den kristendemokratiske ideologi står på helt egne bein, og den bygger på de hovedelementene. Så kan jeg diskutere litt om samarbeid da. Hva bærer det ut av det? Jeg sier på en måte at jeg synes ikke det vi står på egne bein, et sentrumsparti i forhold til det. Og så merker jeg også at det er jo andre ideologer, for å bruke det uttrykket, Kåre Willoch. For noen år siden så hørte jeg at Kåre Willoch si det er en avgrunn mellom Høyre og FrP. Nå kommer han med en bok, og de siste dagene har han vært ute i debatten og sier at han synes det ville vært spennende med et samarbeid mellom Høyre og FrP. Jeg vil tro at det ideologiske grunnlaget til Kåre Willoch er relativt det samme i dag som når han sa noe knyttet til det, med den politiske situasjonen gjort i forhold til det. Så mitt svar er veldig enkelt. Kristendemokratisk ideologi bygger på noen element som jeg mener er unike for den, men selvfølgelig kan du finne samarbeidselement mot de, både mot høyre og venstresidens ideologier. Men det står på egne bein, og det er en tredje vei, og det gir ikke nødvendigvis da et samarbeidssvar ut fra det. Ja, vil du innvise noen kommentarer til det? Ja. Utfordringen her går jo nettopp på at det er veldig enkelt, og det er kanskje enklere å se likhetstrekk når man kun fokuserer på ideologi, men det er jo på en måte man kommer inn i de politiske debattene at forskjellene kanskje synes bedre, og man ser hvilken argumentasjon som ligger bak de ulike politiske vedtakene eller ståstedene som ulike partier har. Men jeg vil si at en ting som skiller KrF
fra alle partier handler jo nettopp om denne spenningen mellom fellesskap og enkeltmennesker. I forhold til at det sosiale engasjementet til partiet vårt veldig, veldig sterkt. Og så kan jeg si at ikke det sosiale engasjementet er like sterkt, eller at ikke det aktuelt og relevant for andre partier. På ingen måte, men det kanskje noe med tilnærming til dette. Vår løsning for dette med fellesskap og enkeltmennesker handler jo også om å se viktigheten av et sikkerhetsnett for enkeltmennesker som sliter. Enten det gjennom det å bli uføre eller syk og så videre. Og jeg sier ikke at ikke andre partier har det, men jeg tror at tilnærmingen til det engasjementet annerledes enn det hos andre partier. Det handler også om dimensjonen av på en måte flere dimensjoner i menneskesynet, som jeg tror kanskje erkjennes i større grad fra KrF og kristendemokratisk tankegang på at mennesket har flere behov enn bare de behov for melk og brød. Og nettopp derfor så blir friheten til å kunne mene og tro kanskje enda sterkere og enda viktigere, kanskje fordi vi også mange av oss kanskje har en privat opplevelse midt oppi det. Og så tror jeg at erkjennelsen av at vi ikke har en og samme løsning for alle, men at mennesker veldig forskjellige. Globalt sett så har jo KrF stått veldig sterkt med solidarisk tankegang på å skulle liksom øke bistandsprosent og har en veldig aktiv utviklingspolitikk. Og der mener jeg vi skiller oss veldig tydelig fra alle partier med en annen tilnærming. Og jeg tror at måten å tenke utviklingspolitikk på annerledes enn for andre partier. Og der mener jeg vi skiller oss både fra venstresiden og høyresiden. Og det mener jeg et godt eksempel, fordi det handler også om et ansvar globalt sett, og hvor sterkt engasjementet ligger. Så i bunn og grunn så kan man si at det veldig lett å snakke om at, og det ser man jo også i budsjettsamlinger her i Sina, at veldig mye jo alle partier enige om. Og man tenker kanskje likt om mange ting. Men i bunn og grunn så tror jeg det går i neste rekke på, skal vi bare være fordelingspolitikere, eller skal vi også være politikere som har noen ideer bak, som nettopp setter grenser for politikk, eller som utfordrer nettopp det kontrollsystemet som Helge Simon var inne på. Bård, hadde du? Ja, så dette med ideologi jo vel og bra å diskutere ideologi frem og tilbake. Men på et eller annet tidspunkt må disse ideologiene lande i tid og rom. Og diskutere det konkret, og ikke bare sitere i øst og vest. Og hvis vi ser på etterkrigstidens Europa, i hvert fall i Vest-Europa, så det jo åpenbart den kristne demokratiske bevegelsen har befunnet seg på borgerlig side. Altså, da kan man ikke konstruere en slags tredje vei. Tredje vei, det begrepet minner meg om SF og Finn Gustavsen, utenrikspolitikken, men det jo helt annet vei ut fra. Men altså, det borgerlige Europa, det har vært det kristendemokratiske Europa. Ikke sant? Det italienske inntil murens sammenbrudd, det var jo kristendemokratisk på klar borgerlig side mot sosialisme og kommunisme. Ikke et fnugg av tvil. Det tyske kristendemokratiet, som kanskje Europas mest vellykkede, som har vært med til å bygge opp den tyske velferdsstaten, det var ikke bare Willy Brandt, det var selvfølgelig også kristendemokrater, ikke sant? Til dags dato for øvrig. Altså vellykket politisk kristendemokratiske bevegelser, som var helt tydelig på det vi kan kalle et slags borgerlig sentrum. Men borgerlig, altså. Partier som ikke var opptatt av å bli hjelpegutter for sosialdemokrati, til å si det på en måte. Mer aktuelt kanskje, og mer sammenlignbart for norske forhold, det jo det svenske kristendemokratiske partiet. Interessant ideologisk parti som har tatt et klart standpunkt fram mot valget, og har da vært med også på å vinne, til og med bli gjenvalgt i Sverige, ikke sant? Så kristendemokratisk, tydelig ideologisk, borgerlig samarbeidsparti. Og hvis vi får disse ideologiene litt ned på jorda, og ikke bare bruker som en unnskyldning for ikke å samarbeide, så ville jeg sagt at jeg nesten helt sikker på, men det blir jo spekulasjon, men jeg helt sikker på at Kristelig Folkeparti vil, hvis de orker å begynne å snakke med folk fra Fremskrittspartiet, så tror jeg de vil få enorm forståelse. Jeg tror Kristelig Folkeparti rent taktisk vil få enorm uttelling i regjeringsbehandlinger med Fremskrittspartiet. Og det blir kanskje litt konkretisere ideologiene litt mye, men det må ned på det nivå hvis Kristelig Folkeparti skal være interessante. Helge, hadde du en kommentar til dette? Ja, jeg har ikke så veldig tro på at KrF skal falle ned på en av blokkene. Jeg ville ha vært mye mer opptatt av å synliggjøre KrF som en selvstendig parti og samarbeide ut ifra der det parlamentariske situasjonen tilsier. Det det som jeg vil ha lagt ned på. Og jeg synes at når vi ser på dette med ideologi, så ser jeg det veldig mye i sosialpolitikken på mange måter, og sykehus-helsepolitikken. Hvis du forenkler veldig da, så høyresiden går for markedsbaserte løsninger,
venstresiden går for offentlige, at det meste skal løses ved offentlige. Og så ser vi at begge de to tingene blir på en måte feil. Og at du må finne en tredje vei ut av det, der du kombinerer offentlige og det markedsmessige. Og der KrF etter mitt syn har veldig mye å bidra med, nettopp for det Knut Arild sa om at disse miljøene har en sterk og stor erfaring når det gjelder å tilby omsorg, uegennyttig innsats, kanskje utopi nå, men likevel så har det veldig mye å tilføre i den sammenhengen. Og har det vært KrF, så ville jeg ha lagt enorm vekt på akkurat det aspektet fremover. For det tror jeg betyr veldig mye for folk, den tryggheten som en søker etter. Og det spiller en liten rolle om det er fra Fransiskushjelpen, eller om det er en offentlig aktør som tar det, der de får hjelp, og de opplever omsorg. Knut Arild, har du en kommentar til dette som Pål Veiden sier? Er kristendemokrati, er det borgerlig, eller er det en tredje vei, som du sier? Og hvordan vil du forklare forskjellen der, hvis du mener det er en forskjell? Ja, altså, jeg vil si to ting. Det ene er at når vi har det Veiden sier litt klassiske kristendemokratiske partier i Europa, som på en måte har lagt seg på høyresiden, eller på en måte borgerlig side da, så har de ofte ikke hatt et stort politisk parti på høyresiden der. Altså, i Tyskland så finnes det jo på en måte ikke et stort konservativt parti, for å bruke det uttrykket da. Og derfor så har det kristendemokratiske partiet tatt den posisjonen. Og det er på en måte det som er modell der. Norsk modell er annerledes. Og jeg vil si at de som stiftet KrF, de grunnleggerne der, de kalte det da Kristelig Folkeparti. Og ordet folkeparti, tenkningen var det, og at dette er hverken arbeiderklassen eller borgerskapet. Det er hverken sosialistene eller de borgerlige. Og på en måte det var noe av på en måte det grunnleggende med KrF, og en del av våre tradisjon og våre røtter. Og så synes jeg på en måte også en undervurderer, ja, det er klart at sentrum i norsk politikk nå, de har krevende tider, men de har også alltid spilt en rolle. Og det er interessant når Veiden sier at vi ville fått veldig mye gjennom med et samarbeid, med regjeringssamarbeid, eksempelvis med FrP. Men er det noe KrF er bortkjøpt på, så er det politisk gjennomslag. Fordi vi ligger i sentrum, så har vi alltid fått mye når vi har kunnet påvirke politikken. Og for eksempel i den perioden som Kjell Magne Bondevik satt på politikken, fra slutten av 60-tallet og til han gikk av i 2005, så KrF kunne påvirke politikken i samtlige år, enten som en del av et regjeringsprosjekt, eller med påvirkning i Stortinget. Det er kun de siste årene, på en måte med en flertallsregjering som vi ikke er en del av, vi ikke har kunnet påvirke. Og derfor så har vi i de årene vi kunne påvirke, fått et veldig tydelig politisk gjennomslag, enten ved å påvirke en mindretallsregjering, eller vært en del av en regjering som har vært avhengig av sentrum i norsk politikk. Ja, jeg har en kort kommentar fra Inger Lise før vi slipper til noen spørsmål fra salen. Nei, jeg vil egentlig tilbake på det spørsmålet som ble stilt, for jeg synes jeg svarte litt dårlig. Jeg har to eksempler. Det ene er abortloven, hvor vi har hatt altså alle partier egentlig er enige om at vi ønsker å redusere antall aborter i året. Men det gjøres veldig lite. Så kan du si at KrF har beveget seg ganske langt siden 81. Men poenget mitt er at vi har foreslått mange ganger, og er veldig opptatt av å nettopp redusere antall aborttall ved å ha konkrete politiske tiltak, en obligatorisk rådgivning eller gratis prevensjon til de opp til 24 og så videre. Mens der har du på en måte kanskje veldig mange partier som de er enige i det at vi skal redusere aborttallene, men det gjøres veldig lite. Så derfor så kan man si at det blir en aksept for en utvikling, mens vårt utgangspunkt på menneskesynet vårt, og at alle mennesker er like mye verdt, og at vi ønsker nettopp å ta vare på flere liv, så tror jeg at der har du en veldig ulik tilnærming, og nettopp også ulik praktisk politikk. Og så til en annen debatt som har vært aktuell i det siste. Det er nettopp private, ideelle aktører, eller bare offentlige aktører som skal drive omsorg i landet vårt. Hvor du ser nå en utvikling fra sosialistene som sier at de ønsker også ideelle aktører på banen. Men så er spørsmålet man må stille bak, hvorfor ønsker de det? Er det for å oppnå en offentlig målsetning, eller er det fordi de mener at det er verdi i seg selv? Og så har du